Tusen takk. Tusen takk, Gry Nørstenge, for at du fortalte den historien til oss. Og så håper jeg vi klarer å ta utfordringen din til oss som, som tjeneste. Da må vi klare å nullstille oss litt, for da skal vi over til et helt annet tema. Og det er dagens siste. Da skal vi over til beredskapsarbeid og risiko og sikkerhet. Og til å snakke til oss om det, så har vi fått hit Cecilie Daae, som er direktør for Direktoratet for samfunnssikkerhet og beredskap, men som noen av dere husker, har jobbet i vår sektor og kom fra stillingen som assisterende helsedirektør i Helsedirektoratet. Det er veldig hyggelig å se deg, Cecilie, så hjertelig velkommen hit. Så gleder vi oss til å høre deg. Det der med å nullstille seg, Bjørn Inge, det verst for meg etter et såpass berørende og flott innlegg. Men jeg skal prøve på et taktskifte her. Tusen takk for invitasjonen. Det en glede og ære å være her. Helseminister, statssekretærer og gode kolleger og venner. Det jo litt som å komme hjem på en måte. Jeg skal starte med å gi oss alle sammen tre råd for hvordan vi umiddelbart eller i løpet av en uke eller to kan øke samfunnssikkerhet og beredskap i Norge. Og det første rådet, dere har sikkert fått beskjed om hvor nødutganger er og alt dette her, så det tar jeg ikke. Men det første rådet at dere skal gjennomføre brannøvelser med barn, og dere skal skaffe komfyrvakt til gamle mor eller gamle far eller gamle tanter eller andre. Og råd nummer to, der går jeg Bjørn helsedirektør litt i næringen, men det at vi må gå på førstehjelpskurs. Det gjelder også vi som tror at vi kan det uten videre, for vi glemmer veldig fort. Og grunnen til det at TNS Gallup har akkurat gjennomført en undersøkelse for Røde Kors, som viser at hvis vi blir spurt om hvor mange av oss som kan førstehjelp, så sier 92% at det kan vi veldig godt. Og her ville sikkert 102% sagt at dette kan vi veldig godt. Og så ble de spurt om, hvis de kom opp i en aktuell situasjon, hvor mange ville da gjøre noe? Og da svarte 76% at det ville de ikke gjøre noe som helst i det hele tatt av frykt for å gjøre feil. Og jeg jo opprinnelig lege og vet at hvor mange feil vi gjør, det skal utrolig mye til. For at det verre å gjøre noe enn å ikke gjøre noe i en sånn situasjon. Så det min oppfordring til dere. Og det siste, det at jeg mener oppriktig at man skal gjøre en liten privat risiko- og sårbarhetsanalyse. Og dere finner informasjon om det på sikkerhverdag.no, som DSBs hjemmeside. Og det handler ikke om å hamstre og gjøre mange rare ting, men å være litt bedre forberedt enn det jeg så på Frogner for noen uker siden, da det kom et styrtregn som var vel varslet. Det var utrolig mye rart som skjedde da, som jeg tenker at det må vi kunne klare å gjøre bedre. Det altså sånn at i dette gamet som jeg jobber, så det jo litt sånn dommedagsaktig på mange måter å snakke om risiko og hvordan ser dette ut og sånn. Og det faktisk lite humor, så jeg prøver å introdusere noe av det. Og jeg synes denne veldig søt, for jeg kommer jo til å si en hel masse ting nå som kanskje litt oppskakende i en forstand. Men det klart, jeg vet at alle vi jobber sammen for en bedre verden. Så skulle jeg bomme på en av disse risikoene når jeg drøfter det, så gjør jeg det med god samvittighet for å si det sånn. To ord om dette direktoratet som jeg leder, det ligger i Tønsberg. Og der nede, som det heter, her, det Oslo i Tønsberg, det der inne. Og de sier der, og det synes jeg veldig morsomt i Finnmark når jeg sier at avstand skaper avstand. For det klart, det tar en time og et kvarter å kjøre fra Oslo til Tønsberg. Men de sier veldig sårt at det mye lenger fra Oslo til Tønsberg enn fra Tønsberg til Oslo. Og det noe sant i det. Jeg leder altså et direktorat som veldig bredt sammensatt og med en veldig bred portefølje. Det har vært mye å sette seg inn i for meg, som egentlig helsebyråkrat. Og så det heldigvis utrolig mye likt også. For eksempel dette spillet med å befinne seg mellom fag og politikk, det gjelder de samme reglene. Og det å prøve å være en all right leder, det omtrent det samme uansett hvor du befinner deg, tror jeg. Men det har vært et veldig spennende år for meg å være der. Nede på brygga i Tønsberg så deler vi hus med det nye valgdirektoratet som skal bestå eksamen til høsten. Jeg skal innrømme at dette forsøket på
og også rammeregjeringen.no gikk tungt inn på oss som har ansvar for en del av IKT-sikkerheten for valgdirektoratet, men vi jobber intensivt med det. Og så deler vi rom også med biskopen i Tunsberg, og han har omdøpt seg selv til direktoratet for åndelig beredskap og himmelferd. Så vi synes vi har det på plass, og demokrati i midten og samfunnssikkerhet og beredskap på bunnen, det jeg veldig fornøyd med. Jeg jo av de som tror på visjoner, og DSB har en visjon som heter et trygt og robust samfunn der alle tar ansvar, og da skjønner dere at jeg i krangel med språkrådet, som ikke liker uttrykket robust, men jeg altså valgt å være tro til vår egen visjon, på tross av det. Og det også sånn at vi har noen verdier som vi opptatt av. Vi skal være kompetente, resultatorienterte, tenke på lagånd, tillit og nysgjerrighet, og vi har gjennomført en omdømmeundersøkelse som viste at vi har noe å gå på der. Det også sånn at jeg nå leder et direktorat som et helt vanlig direktorat, som jeg sier. Vi et fagorgan, vi regelverksforvalter, og vi iverksetter på samfunnssikkerhetsområdet. Og så vi en ting til som jeg ikke vant til. Det vil si jeg vant til at det skal man ikke ha inne i det samme huset som man har myndighet og faglighet, og det at vi også tilsyn. Og da det naturlig sånn at da må jeg finne en helt annen logikk som gjør at jeg kan forsvare det. Og noe av den logikken at en del av det som vi fører tilsyn med veldig sært. Det for eksempel eksplosiver og den type ting, og det vanskelig et lite land som Norge å bygge opp tilstrekkelig kompetanse inn i en annen tilsynsordning. Men vi skal nok rydde det ryddigere, for det litt vanskelig å forstå eksempelvis på brand og redning hvilken hatt vi kommer ut med. Så vi skal jobbe med det. Og så før jeg kommer inn på de nye risikoene av denne sagt, så det altså sånn at Direktoratet for samfunnssikkerhet og beredskap direkte underliggende justis- og beredskapsdepartementet. Så justisministeren har jeg nå en forpliktelse for, mens det var helseministeren før. Og det minner mye om hverandre, men det som vanskelig med dette direktoratet, eller utfordrende eller spennende, det at vi ivaretar et samordningsansvar. Egentlig en avledning av det ansvaret som justis- og beredskapsdepartementet har, som et overordnet beredskapsdepartement i krisesituasjoner. Og jeg pleier å si og mener det også at alle sier at de ønsker en tydelig og sterk leder helt til de får en. Og så sier alle at de ønsker å bli koordinert og samordnet helt til det skjer. Så vi har en utfordring med å videreutvikle dette rommet, og denne kongelige resolusjonen som vi støtter oss tungt på, den under revisjon, og vi håper jo at vårt mandat og vårt, hva skal jeg si, bilde skal komme tydeligere frem når den prosessen gjennomført. Mange av dere har hatt mye med disse tingene å gjøre i det siste, og det altså under dette med et risikobilde i endring jeg skal snakke videre. Og jeg mener at vi har et risikobilde som i betydelig endring veldig raskt og til det verre. Og noe av det som krevende nå, det at alt det gode arbeidet som hele tiden skjer også tverrsektorielt, jeg usikker på om kontrer dette utfordringsbildet i sin helhet. Det altså sånn at den norske beredskapsmodellen, den veldig vakker, den verdibasert, den desentralisert, den basert på mye frivillighet, den dugnadsorientert egentlig. Og så det sånn at mitt spørsmål i dette bildet, den utholdende nok, og den motstandsdyktig nok, og mitt svar nei. Det betyr ikke at vi skal forkaste alt det gode som ligger i den norske beredskapsmodellen, men når ting skjer oftere og oftere, mer og mer i parallell, og vi får sånne kaskadeeffekter som vi sier, at tar du strømmen, så det en hel serie av systemer som går ned, da må vi tenke annerledes. Og min påstand jo at vi har kunnet investere veldig mye, veldig lenge i velferd, og nå må vi altså tenke mer sikkerhet. Og da var det noen som sa til meg at sikkerhet jo også velferd, Cecilie, og det et godt perspektiv på noe av dette. I sommer så kom det opp en nødvendig og viktig diskusjon knyttet til, dette var etter 22. juli 2011, en slags femårsmarkering. Veldig mye av den diskusjonen gikk på forsvar og politi. Det viktig og riktig. Men det som også viktig og riktig, det å forstå at også forsvar og politi helt avhengig av at kritiske samfunnsfunksjoner og det sivile samfunnet fungerer. Og ikke minst helsedimensjonen. Og da det sånn at jeg mener at egenberedskap en del av det.
Og jeg skal si litt om hvordan jeg tenker at vi må jobbe med beredskap og sikkerhet i det videre. Men det skal sies at i sommer, litt ut i sommerferien, så var jeg og kommunikasjonsdirektøren vår alene i DSB, og det ikke lurt, for da begynte vi å ergre oss over disse oppslagene, og skrev en kronikk som het «Beredskap mer enn forsvar er mer enn forsvar og politi». Og heldigvis, jeg jo embetsmann, og et av mine oppdrag naturligvis å unngå at en statsråd kommer i forlegenhet. Og da vi fikk tenkt litt på dette, så fant vi ut at jeg ville ikke bare klare å sette en statsråd i forlegenhet, men minst to egentlig, både justisministeren og forsvarsministeren. Og vi følte nok at vi hadde hatt den terapeutiske effekten av å skrive denne kronikken, så den ble aldri sendt noe sted. Men det et poeng i dette som jeg prøver å løfte frem. Det mange som tror at det veldig lett å få aksept og forståelse for å jobbe med sivilberedskap nå på grunn av dette helhetlige risikobildet, men det forholder seg ikke helt sånn. Så jeg har en jobb å gjøre. En annen tenkning jo nettopp dette. Altså, dette kunne ingen ha forutsett, har vi lett for å si, når store hendelser skjer. Og jeg vil gjerne utfordre dere på om vi mener at det riktig. Og det vi i hvert fall vet at den neste situasjonen som kommer, den ikke helt lik den situasjonen vi har vært i. Og min påstand som jobber med dette jo at planverk og øvelser, scenarietenkning og den type logikk helt nødvendig for å kunne improvisere når det neste kommer. Da må man ha grunnlaget på plass. Og noen husker sånn som dette. Vi har vært igjennom en pandemi, og mange sier fortsatt en snill pandemi. Jeg vil kanskje tro at sånn som Bjørn Inge og Bjørn ikke helt enige at det det vi sitter igjen med, som jobbet mye med dette. Men dette ekstremt høyt på risiko og ekstremt høyt på konsekvens hvis man ser på det nasjonale risikobildet. Og mitt spørsmål til dere jo, vi beredt? Planverkene på plass? Har vi tilstrekkelig legemiddelberedskap? Har vi øvet på dette sånn at vi kan håndtere neste hendelse når den kommer? For dette en av de hendelsene vi vet at vil skje. Litt andre ting. Helse en kritisk samfunnsfunksjon i stort, og elsikkerhet en kritisk samfunnsfunksjon i stort. Og hvis du kobler de sammen, og som dere kanskje husker, så fører vi også tilsyn, så får man et litt dystert bilde. Og det går nemlig på dette med nødstrøm. Her har altså helsetjenestene virkelig en jobb å gjøre. Og ikke minst fordi dere i likhet med alle andre bransjer så avhengige av nettopp den innsatsfaktoren. Så hvis strømmen blir tatt fra helsetjenesten, så det en serie av ting som vil skje. Jeg har mange ganger sagt at jeg synes ikke vi skal blåse dette så veldig opp, for bare jeg har stetoskop og reflekshammer, jeg har lagt til også, jeg litt usikker på hvorfor det, men jeg vet ikke hvor mye liv den vil redde, men, og litt medisiner og sånn, så vil jeg klare meg i stort. Men jeg litt usikker på hvordan dette vil se ut nå, med så mye høyspesialiserte tjenester som vi har, som helt avhengig av strøm. Det gjelder også kommunikasjonssystemer. Har vi robuste AMK-sentraler nå som kan tåle en ny 2011-situasjon? Eller hvis nødnettet går ned, klarer vi å håndtere den situasjonen? Så jeg har oppfordret litt til å tenke det scenariet, ikke som et verstefallsscenarie, men også som et scenarie for hvordan vi skal kunne håndtere det. Og jeg tror i stort man kan klare veldig mye, men det kan være veldig lurt å ha tenkt det igjennom. Jeg føler jo noen ganger at jeg går rundt som en sånn dommedagsprofet og jobber veldig med hvordan jeg skal kommunisere dette helhetlige utfordringsbildet nå. Og jeg kommer jo fra en bransje med betydelig grad av helseangst. Og jeg bruker dere som et eksempel og sier at det utrolig rart at folk så redde for helsa si når dødeligheten 100%. Og jeg ser ingen utsikter til at det vil endre seg, selv om jeg skal være kjempeglad hvis det skulle vise seg. Men det klart dette med å være beredt. Dette å tenke litt både lokalt, kommunalt, regionalt, fylkesmann av avgjørende betydning for samfunnssikkerhet og beredskap, men også nasjonalt, det tenker jeg viktig. Og vi har akkurat gjennomført en evaluering etter skredet på Svalbard, som jo igjen viser hvordan et lokalsamfunn på en helt fantastisk måte kan klare å håndtere en så krevende situasjon, og samtidig det mange læringspunkter, og det mange læringspunkter for helse. Og det overordnede kanskje hva slags ambisjonsnivå har vi for beredskap på Svalbard, eller
i andre kommuner som ligner på Svalbard, for dem det mange av i Norge. Så det sånn at har vi noen hjelpemidler og har vi noen kunnskap om dette, og hvordan kan vi ta oss fram? Og mitt svar ja. Scenarietenkning kjempebra. Dette total egenreklame for to rapporter som jeg veldig gjerne håper at mange av dere har lest og vil lese. Den ene nasjonale scenarier. Den andre en rapport over kritiske samfunnsfunksjoner som vi har utarbeidet med disse sektorene helt tverrsektorielt. Så har alle nasjonale risiko- og sårbarhetsanalyser. Alle har i stort planer og gjør øvelser og evaluerer dette. Men så det å få til endringene etter at man har gjennomført disse løpene eller stått i en faktisk hendelse. Og der mener jeg at vi møter litt oss selv i døren igjen, fordi det så fortettet med hendelser nå, at jeg usikker på hvordan vi får implementert de læringspunktene som fremkommer. For eksempel etter Ebola. For eksempel etter flyktningesituasjonen i fjor. Og for eksempel har vi fått drøftet nok, var dette en krise eller ikke? Og hvordan håndterer vi langsomt utviklende kriser? For det var noe av det som var det store problemet, for eksempel i Ebola-situasjonen, hvor vi så hvordan faktisk verdenssamfunnet ikke klarte å håndtere en ikke veldig smittsom sykdom i Vestafrika. Og det mange læringspunkter der jeg håper at selvfølgelig helsa har plukket opp, men som mange av oss fortsatt strever med. Og så jo også en liten utfordring her. Dette spørsmålet om det var en krise eller en ikke-krise, det en beredskapssituasjon, eller det egentlig en politisk diskusjon? Det ble litt begge deler, synes jeg, og det noe uforløst der. På den begeistrete siden så det altså sånn at vi blir stadig bedre til å håndtere kriser nasjonalt og regionalt, og ikke minst kommunalt i Norge, også som kjeder. Og vi klarer å jobbe mye bedre tverrsektorielt, ser jeg, som har holdt på en stund. Jeg som jobber med samfunnssikkerhet og beredskap, jeg skal trekke opp bare veldig raskt noen trender for dere som jeg ser som kan være til ettertanke. Det ene at vi ser betydelig grad av internasjonalisering. Altså mange sier at verden har blitt flat igjen. Det som skjer i Syria, det rammer opp i nord. Vi kan ikke tenke at vi liksom forskånet her oppe for oss selv. Det andre at de fleste jobber nå etter det vi kaller for en sammenhengende eller en all hazards approach. Det betyr vi forlater tanken om at vi må ha spesialberedskapsplanverk for alt mulig. Vi må ha systemer som kan håndtere uansett hva som rammer. Vi må kunne bære konsekvensene. Og sånn det ikke så stor forskjell på en terrorhandling og en betydelig klimahendelse, for eksempel, på konsekvensnivå. Og så det viktig å minne om at før så hadde staten kontroll på kritiske samfunnsfunksjoner. Det har vi ikke lenger. Når man ser på dette, så det sånn at i EU-sammenheng så vil man se at i 80% så vil public-private partnership være det som modellen for hvordan man eier kritiske samfunnsfunksjoner. Og ikke bare det, men det globalisert eierskap. Og det krever en annen type tilnærming enn det vi har hatt før. Og så det siste, vi så det i forbindelse med Ebola. Man får en sånn slags crossover mellom det som humanitære responser og det som samfunnssikkerhet og beredskapsresponser egentlig, og det må vi drøfte. I tillegg så pleier jeg nå å si at alt dette må fungere i fred, i krise og i krig. Og når jeg sier krig så det veldig artig. Her jeg lys i øynene, så jeg ser ikke hvordan dere reagerer. Men jeg sa dette i forbindelse med en elsikkerhetskonferanse oppe i Trondheim. 250 menn som fører tilsyn på elsikkerhetsområdet. Jeg har aldri sett 250 så forskrekte menn i hele mitt liv. Så dro jeg akkurat samme argumentasjonen for sanitetskvinnene bare et par uker etterpå. De satt 250 staute kvinner og strikket. Og da jeg tok hele krisespektret og sa krig, så de nærmest litt oppmuntret ut. Det var litt. Det har noe med historikken å gjøre, men jeg tror det liksom i hvilken grad man lar seg mobilisere og ikke bare. Det kan godt hende at det var jeg som kommuniserte dårlig. Jeg utelukker det ikke, altså, men det gjorde stort inntrykk på meg. Det som gjør at dette kommer opp på vår agenda, dette med planverk, og her har vi fått i oppdrag fra Justis- og beredskapsdepartementet om å bistå forsvaret i deres arbeid med operativt strategisk planverk, det noe av det som vi kaller for gråsoneproblematikk. Vi har godt planverk for krig, vi har godt planverk for fred, men vi mangler planverk for disse mellomsituasjonene, som vi kanskje ser mer og mer av for tiden. Altså at man tester ut beredskapssystemer i land, og vi vet ikke så mye om aktørbildet, men for å se hvordan man beredt.
Jeg skal gå inn for landing her, men jeg skal si bare de fem svarene jeg jobber med som beredskapsdirektør når noen utfordrer meg på hvordan skal vi møte dette helhetlige utfordringsbildet. Og jeg har som sagt fem svar. Jeg sier vi må jobbe med utholdenhet og motstandskraft i den enkelte, i kommuner, i regioner og nasjonalt. Og de bruker dette resiliensbegrepet som dere er veldig kjent med. Vi må jobbe etter en all hazards approach, altså vi må kunne håndtere det som råker oss på en måte uansett. Og vi må videreutvikle det som på gammelt heter totalforsvarskonseptet, som er hvordan sivile aktører kan samarbeide for å sørge for at samfunnet vårt fungerer uavhengig av hva som skjer. Og så er jeg opptatt av sivilmilitært samarbeid, og jeg er også opptatt av sivilforsvaret. Det siste skal jeg ikke komme inn på nå. Og så er det selvfølgelig en rekke dilemmaer når man begynner å drøfte dette. Og noe av det som er vanskelig, det er for eksempel at sivil NATO har kommet opp som en veldig tydelig aktør i dette bildet, og hvorfor det? Jo, nettopp på grunn av den logikken som jeg dro opp i sted, at man ser at forsvarsevnen er helt avhengig av at det sivile samfunnet fungerer, litt uavhengig av hvilke belastninger man står i. Helt til slutt, det er altså sånn at det er noe som alltid går gærent når vi kommer i kriser. Det er informasjon, det er samordning og koordinering, og det er det å ha en felles situasjonsforståelse. Og hvorfor er det sånn? Det er ikke fordi vi er så treige, alle vi som jobber med beredskap og samfunnssikkerhet tverrsektorielt, men det er fordi det alltid er vanskelig. Så det er min huskeliste når jeg står i en situasjon, det er å prøve å huske på å sjekke meg selv ut på de punktene. Og helt til slutt, en av mine store helter er Per Fugli, og han utfordret jeg på at han også må interessere seg for samfunnssikkerhet og beredskap, og det har han gjort. Og han har skrevet en bok som har kommet ut akkurat nå, som heter «Vaksinen mot frykt, terror og rasisme». Og der sier jo kloke Per, vi må leve med en passe dose sikkerhet. Norge er et trygt og godt samfunn å leve i. Men det jeg synes er vanskelig med Pers forskrivning her, det er jo hva er en passe dose i dette bildet som vi står i nå. Og helt til slutt så er jeg altså forferdelig stolt av at Per har nevnt meg ved navnet i boken, og ikke bare det, men sammen med Gud. For han sier at Gud er nesten død, han var et beroligende middel. Vi kunne synge «Han er vårt skjold og verge» i stedet for å legge denne byrden på Cecilie Daae. Det hadde jeg aldri trodd. Så tusen takk. Tusen takk, Cecilie. Strålende. Det er jeg som skal takke. Ja, de av oss som husker Gjørv-kommisjonen etter 22. juli, husker jo at det norske samfunnet fikk mye hard kritikk, men helsetjenesten fikk faktisk god kritikk. Det var «se til helsetjenesten» som var budskapet fra Gjørvs vurderinger. Også under tsunamien var det litt på samme måte. Det var mange sektorer som fikk mye kritikk for beredskapsarbeidet, men helsetjenesten kom ganske godt ut av det. Og strengt tatt så tror jeg vi har vært i den situasjonen at Helse-Norge har håndtert mange av de krisene og katastrofene vi har stått i de siste 10-20 årene. Det betyr ikke at det vil være slik hvis ikke vi gjør godt beredskapsarbeid jevnt og trutt, og har en god beredskapsorganisasjon for å håndtere de krisene som måtte oppstå. Så det er et veldig viktig budskap som Cecilie har til oss alle her. Vi er alle ansvarlige for at dette samfunnet skal være forberedt på kriser og katastrofer. Da er denne dagen i ferd med å nærme seg og gå inn for landing når det gjelder selve seminardelen. Det er slik at vi skal fortsatt ha en video, så vidt jeg skjønner, og det er en forlengelse av det som statsråden var innom her. Det forsvant lyden. Så... Ikke vanskelig å prate, smile, løfte. Prate, smile, løfte. Prate, smile, løfte. Prate, smile, løfte. Plutselig vanskelig å prate, smile eller løfte? Det kan være hjerneslag. Hvert sekund teller. Ring 113.
Det var helsedirektoratets slagkampanje. Det jo en ordstyrers lodd å hjelpe litt til, slik at vi holder tiden I programmet. Det en slags sånn, det vi I forebyggingen kaller nudging, og et eller annet snilt signal å prøve å få folk til å skjønne at nå nærmer det seg tiden for å avstå. Det, min måte å gjøre det på I dag har vært å stå her borte. Det på en, føler jeg det på en ganske hyggelig måte forteller folk at nå går vi inn for landing. Når de skrur av lyden min der borte, så skjønner jeg at da skal jeg også gå inn for landing på denne delen. Men dere, nå det slik. Denne dagen er over. Det blir ryddet I dette rommet. Dere må ta med dere alt av personlige eiendeler når dere forlater rommet nå. Det festmiddag her I dette rommet, og vi møtes utenfor klokken 7 for alle dere som skal være med på det. Og da har jeg igjen lyst til å takke alle de engasjerte foredragsholderne som vi har hatt I dag, og også dere I publikum. Takk for I dag.